I middelalderen var det en stor islamsk rettslærd som het Ibn Khaldun, som jobbet i Kairo, men han var fra Libya. Han laget en teori om at historien handlet om en evig kamp mellom sentrum og periferi, om ørkens tapre sønner som erobret svakingene i oasen. Og når de hadde erobret oasen, så ble de selv sveklinger, sånn at de på ny ble erobret av nye beduiner som kom fra ørken. Denne lærdommen ser jeg at Gaddafi lærte veldig mye av. For vi kanskje husker at når han reiste til FN for å dele på FNs hovedforsamling, så bodde han ikke på hotell, men han slo opp et telt i hagen foran FN-bygningen og bodde i beduintelt. Det virket jo sært på oss andre, men i Libya var det viktig, for da sa Gaddafi: «Jeg er en beduin som har erobret sentrum, og jeg er fremdeles beduin. Se, jeg bor i telt.»